Ja, hei, hei. Hallo, hallo. Hallo, YouTube. Hallo, YouTube. Jeg vet ikke, hva sier man? Sier man det? Jeg må si hallo. Jeg aner ikke. YouTube.com. Blir litt sånn satt ut av den der Pornhub-layouten på Death Trip-logoen, men som er overalt. Du skal treffe de unge. Ja, du skal treffe de unge. Vi skal ha innslag om, mot rus i trafikken. Det er du selv mot, for eller mot? Det har ikke du noe med. Da tror du vi skal se. Jeg håper vi får se at det, om det er noen flinke filmskapere som kommer opp nå, da. Skuespillertalent, ja. Humoristisk talent, ja. Musikalsk talent. For du tror det blir musikalsk innslag? Jeg tror det blir musikalsk innslag. Så jeg håper det. Ja, ja. Jeg tenker at dette blir veldig greit. Vi sier bare snurrfilm. Nei, sier man det. Man sier snurr YouTube. Fyllekjeng til musical. Oh, yes! Fyllekjøring. Hva er da så galt med å drikke litt vin? Hun tok jo tross alt bare ett glass. Man kan ei se på henne at hun har drukket en gang. Hun er proff, sett deg inn, det er plass. En veske så gøy, det passer jo helt perfekt, tenkte hun denne fredagsnatt. Jeg er usikker på om hvis jeg hadde vært i ferd med å sette meg inn i en bil full, og så bare, nei, hun sa, og så hadde jeg kommet på denne sangen. Det tror jeg ikke jeg skal gjøre. Fyllekjøring! Å nei. Igjen. Å, hun kjørte på seg selv. De la jo frem at det var veldig gøy å fullkjøre, egentlig. At da får du band i baksete og topp stemning. Ja. Det er veldig detaljfiksert. At hun som sang var den som kjørte bilen, og så plutselig var det hun som ble påkjørt. Mm. Og så var det Anja som kjørte bilen. Er det på grunn av mange aktører? Nei, vi er for dumme. Nei, jeg som sagt ville ikke bråbremset foran bildøra. Du er på byen, drikker litt, ser en bil, og bare sånn, ja, vi digger å ha kjørt hjem. Men du bare, fylle kjøring, og du bare, nei, stemme. Ja. Det skal jeg ikke gjøre. Nei. Jeg husker den sangen. Ny location, bar. Det er fint. Oi, den var ikke dum. Shit. Oi. Er du? Det her er kunst. Det er så, liksom, så stilig, det er så enkelt, det er så, den er ikke for lang, den er bare... Ølen er bilen. Alt er liksom symbol. Men igjen, ville vi stoppa og ta ned dørhåndtak på bilen og bare... Nei! Nei! Jeg skal ikke gjøre det! Kan du lese, eller? Jeg kan lese litt. Med 0,5 i promille øker risikoen for å bli drept i trafikken med 900 ganger for en ung sjåfør. 16-24 år. Det betyr at vi ikke er i kategorien ung sjåfør. Nei, jeg kunne nok lett klart 0,5, ja. Som er 32 år, da. Men er du mellom 16 og 24? Nei. Jeg tipper at det er jævlig mange flere menn enn kvinner som kjører fyllekjøring, ja. Men tror du ikke mange damer på vinkveld med strikkeklubben som er litt sånn, tatt meg noe rødt i glasset, men jeg kjører jo hjem. Jeg er ikke så mye på sånne strikkeklubber, jeg, men at de er helt kjøttur, det er godt mulig. Skal vi se det, gutta boys. Nei, du minner meg om den her. Gutta, sjekk ned videoen her, da. Jeg må være så ruser nå. Det er ikke mange som får til den naturlige dialogen. God regissør. Han har fått liksom den mest bestmiddelige gutta. Han er sikkert ruser nå. Alt er ikke guttastemning. Ja, 3 av 4, ja. Der hadde du rett, Henrik. Og 1 av 4 er de fra stikker. Hvis det er gutta dine. Skal vi se, hva... De gutta så bare en... Jeg skjønte ikke helt det nå. Kan jeg få se den igjen, eller? De ler av crashing, ikke sant? Og så plutselig er det dem. Og så er det dette, ja, sånn, ja. Ja, det var dem, ja. For ja, dette er bra, dette er bra. Ja, alt er ikke gutta sammen. Nei, for jeg er gutt, og jeg er idiot. Ja, ikke sant? Jeg skjønner ingenting. Ja, og du er full nå. 9 av 10 promille anmeldte førere er menn. Ikke sant? Det er såpass knusende statistikk, ja. Hvordan føles det for deg som mann å se det her? Jeg er ikke overrasket i det hele tatt, ja. Det gjaldt i hvert fall meg da jeg var mye yngre, at man kanskje etter hvert lærer å tenke litt konsekvenstenkning, da. Så, men her snakkes det jo om menn og ikke gutter, jeg vet ikke om man, hva man tenker. Er det like stor, er det det samme når man...
blir eldre. Nei, jeg tror menn er idioter hele livet. Jeg tror ikke det er sånn når du blir 50, bare sånn, nå er jeg ikke 22 lenger. Kjipt å sove over hos noen du ikke kjenner. Oi. Oi. Ja. Det var bra. Kjipere å sove 2 meter under bakken. Fullkjøring er kjipt. Ja. Bare sove over. Ja. Ja da, ja da. Dette er sånn du ser på reklamebyråer rundt i, som proffolk, ikke sant? De jobber, ok, de har et klart konsept. Ok, dette er på en måte konseptet vårt. Mm. Jeg likte litt enkeltheten i det også. Bare sånn, kjedelig å høre på noen knull. Men det er kjedelig å ligge under bakken også. Det er betydelig kjipere å dø deg enn å høre folk av sex. Men bare sånn... Er det kanskje 900 ganger kjipere? Kjipt å betale for taxi, kjipere å betale for en likkiste. Hvis jeg dør, så håper jeg ikke at jeg må betale for like kista. Kan noen andre betale for den? Betaler jeg 2 ting. Studielånet mitt og begravelsen min. Ja. Det er veldig mye fokus på enten så overlever du, eller så dør du. Men jeg venter på første som tar for seg bare å bli skadet. Det er kjipt å dø, men da er du jo død. Ja. Så det er ikke så mye å sutre over. Det er kanskje det nest beste etter å leve, er å dø. Ja, det er jo det. Mm. Ligge i bivrak og lide, og så må du på sykehus, og så blir du lam til slutt. Og faen, det må man tenke på. Mm. Det må du tenke på. Plakatenes... Tenk på de som ikke fullkjørte, men likevel aldri kom hjem fra hytteturen. Det må jeg hjelpe med, jeg må alene... Jeg tror nok de satt på den fylle bilen da. Det er kanskje det jævligste. Nei, nå er jeg dum. Det er jo de de krasjet med. Eller de som satt på. Kinodate har han fyren med på. Det er bare skuespillere. Eller? Det vet vi ikke. Jeg vet ikke om han lever eller død. Han kom aldri igjen, så dagen der på promille. Der, vet du, her gråsone. Det er ikke noe gøy å kjøre bil da. Koser deg med en biltur når det er klein. Det er nesten større sjanse for at jeg i dag hadde finnet på å kjøre brisen enn dagen der på. Men av og til må du kjøre. Hvorfor må du kjøre dagen der på? Så her, ja. Er det en som våkner opp dritt klein, vel? Mm. Ja. Han må nå. Og blurry effekter. Scooter er endelig noe vi kan relatere oss til. Det er bra. Pekefinger i. Mye å ta tak i. Oi! Ikke noe kjøring på deg. Men for faen! Tja, selv om festen er ferdig, er ikke rusen ferdig med deg dagen etterpå. Kjør jeg, tror. Selv dagen etterpå. Er det fra Nord-Norge? Er det samme som sier frem de tingene som er sulten? Jeg likte det. Jeg synes det var en morsom liten twist. Mange billige promillemålere du kjøper ikke til å stole på og vise stor feilmargin. Ja. Politiet og UiT bruker EU-godkjente promillemålere, og det koster mange tusen. Ja. Ja, så det er... Hva med at de ikke er så dyre da? Ja, hvis de er så opptatt av nullvisjonsmålet, hva må de gjøre de billigere? Manglende konsekvenstenkning. Det var det foreldrene dine... Hadde? Foreldrene mine er døde av fullkjøring. Neida. Nei, vet du, her er allerede mye dumt. Dette kan jeg like. Så dum er du vel ikke? Så hvorfor ville du kjørt til fylle? Fyllekjøring er dumt. Ikke vær dum. Jeg er overrasket over hvor få som vet om faren av å ha elektriske gjenstander koblet i et støpsel. I nærheten av et badekar, for eksempel. Ja, jeg lærte meg det da jeg var bittelite. Sånn, ikke noe brødrister eller noe hårføner i badekaret. Jeg bare, nei vel, hva ellers skal jeg i badekaret? Om jeg ikke kan ha brødristeren min. Konsekvenser. Valg. Valg. Ost. Kan ikke komme der. Kan ikke komme. Vodka. Ja da. Smash. Deilig godteri. Gå, kjøre, dra hjem. Bli. Smash, og så var den dine. Ta seg til å spise smash. Man tar så mange valg om dagen. 3005 valg, det er ganske mye. 35 000 valg. Ja, 35 000. Det var det jeg sa. Ikke kritisere formuleringen. 3500 valg, sa du? Klipp tilbake, var det jeg sa. Ja, 3005 valg. Nei, ikke sant. Så jokes on you. Du kan gjøre 34.999 gode valg, og så gjør du et år. And the bitch ain't one of them. Hva er det verste som kan skje? Mm. Det er ofte famous last words.
Folk må frykte mer. Jeg liker å leve litt på kanten. Pushe grenser. Gjøre ting som er litt farlig. De med et kick. En blanding av lykkerus og fall i høy hastighet gir meg adrenalin i kroppen. Men bak rattet ga det meg bare knuste drømmer. Det var fordi jeg valgte å kjøre i fylla. Der, vet du. Ja, der kommer den. Mm. Bra. Nå, endelig, ja. Det er ikke det du vil. Du vil ikke rullestol. Kjempebra. Kunne valgt et litt annet, litt farligere en aktivitet enn å stupe fra 3 meter. Vi har vært litt inne på dette med å fokusere på flere utfall av trafikkulykker. Mm. At det ikke bare handler om døden, men at det handler om å bli lam. Og det er kanskje verre enn døden i seg selv. Mye skapertalent blant unge. Det har vært parodier, det har vært absurde grep, musikal og veldig mørke videoer. Og også ytterst fjollete videoer også, da. Ja. Mm. Så det har vært et veldig spennende idé. Og så var det litt overraskende det med at det var så, at menn og gutter er så sykt overrepresenterte i den statistikken der. Jeg visste at det var ille, men at det var 9 av 10, nå må vi skjerpe oss. Det blir for dumt. Gidder vi det da? Ha det bra, og takk for nå. Helt tilfeldig hvilken vinkel denne koppen er i når jeg drikker.